Sekvensen Predikasti Jesu Care, den hørte nok også Kristin Lavransdatter her i Hamardomen da han besøkte Hamar og Domkirken som småjente i lag med sin far Lavrans. Ingen har skildret Hamar vakrere, Hamar i middelalderen, enn nobelpristakeren Sigrid Undset. Med trilogien Kristin Lavransdatter, hvor særlig bind 1, Kransen, forteller innlevende og vakkert om julenattsmessen, englemessen her i Hamardomen. Men også i tetralogien Olav Audunsson, hvor han skildrer Ingunn og pleiebroren Olav, da de rømmer i morgentimene fra ei bygd som kan være Veldre, nord i Ringsaker, og ror til Hamardomen og opplever det pulserende livet i domkirken. Og mens søndagen er pulsen i det lutherske kirkesamfunn, så hadde hver dag sin puls i den katolske kirkemellomalder. Tidebønnene fra orle morgenstund til sen kveld i en strengt regulert orden. Hora canones, de kanoniske timer, begynte grytidlig, kanskje klokka 6 om morgenen, og den siste ved solnedgang. Og de hadde navn, disse tidebønnene, etter klokkeslettet, timene, primen, tersen, kvinten, seksten, septimen, oktaven, og så videre. Det hele ble sunget, veldig lite ble lest. Tidebønnene, sekvensene, alt ble sunget a cappella. I en streng orden som fulgte kirkeåret fra dag til dag, fra søndag til søndag, fra kirkehøytid til kirkehøytid. Det var nærmere 60 festdager i det katolske kirkeår, og vi må se og få oss fargerike prosesjoner og et stort oppbud av prester, diakoner, korgutter under dette høye hvelvet.